I dag skal vi sjekke hvem som har mykest i skuldrene. Ok, Captain. Pust ut. Det er tungt. Det er feil. Se på henne. Kom an. Kødder du? Er du så dårlig? Er du så dårlig? Breng da. Ja, altså tilbake, tilbake. Du må tilbake. Kødder du? Ja, se nå, du klarer mye smalere. Samler vi. Det er samme bredde. Det. Ja, du har vrenget på samme sted. Det er skulderbredde, ikke sant? Dette er faen mer skulderbredde. Nei. Ikke nok på veien min. Er det noen som klarer smalere enn det? Tagg meg og kommenter.